I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Vi ber deg, Herre Hellige Ånd, om din hjelp. Du leder vår samvittighet. Hjelp oss til å treffe de rette avgjørelser. Må du åpne våre hjerter for de mennesker som lider nød og trenger vår hjelp og vår bønn. Amen. Kjære troende, jeg gleder meg over å kunne hilse dere ved fastetidens begynnelse. Vi har vært gjennom et merkelig år. For første gang i nyere historie har det for mange ikke vært mulig å motta sakramentene, ikke pleie det kristne fellesskap i messen og gudstjenester. Det er smertefulle begrensninger mange av dere har måttet leve med i disse månedene. Og situasjonen for svært mange av dere denne askeonsdag er at dere ikke kan komme i messen, ikke kan motta askekorset. Og siden mars i fjor har mange måttet utsette konfirmasjon, bryllup og barnedåp. Noen ganger har det ikke vært mulig å gjennomføre sykesalvingen i tide. Men vi tør allikevel håpe at det verste er over nå, og at samfunnet gradvis åpnes i løpet av noen få måneder. Den sakramentale faste dere har måttet holde ut, er i seg selv så streng at jeg ikke vil pålegge dere eller oppfordre til botsøvelser i tillegg til de alminnelige fastebestemmelser. Hva dere pålegger dere selv, er deres egen avgjørelse. Løsningen på den akutte krise vi opplever er medisinsk. Og her er utviklingen positiv. I løpet av noen måneder er alle som ønsker det, vaksinert, i Norge og i alle velstående land. Om solidariteten er stor nok til å sørge for vaksiner til mennesker i de fattige land, så det er mindre sikkert. Våre norske politikere synes å være ansvarsbevisste og solidariske. Og det er en glede å kunne fastslå dette. Vi må la dem føle at vi står bak dem når det gjelder det Norge kan bidra med til de fattige land. Jeg velger å anbefale et åndelig program for disse 40 dager som innledes i dag. Jeg vil oppfordre dere til å be et ekstra Fader vår, og et ekstra Hildei Maria hver dag. Og da inneslutter vi i vår bønn alle som er døde under pandemien, alle som sørger og er bekymret, de som lider under åndelig og menneskelig ensomhet, og de som er avskåret fra sakramentene. Den medisinske vitenskap utretter store ting, men bønnen er det intet som kan erstatte. Gud, skap i meg et rent hjerte og forny en stadig ånd i meg. Slik ber David i Salme 51. I dagene før askeonsdag har disse ordene fått meg til å be og tenke. Jeg kjenner at fornyelsen er det ikke jeg som skal sørge for, det er han som gjør det. Fornyelsen skjer i bønn, og da ikke ved at jeg forteller Gud hva han skal gjøre, men i håp om at han forteller meg hva jeg skal gjøre, hvem jeg skal se, hvem jeg skal ta meg tid til å høre på. Det er et program jeg har fulgt i fastetiden flere ganger,
og det har vært en utbytterik åndelig investering hver gang. En krise kan ende på to måter. Enten blir det bedre efterpå, eller så blir det verre. Vi er med på å avgjøre det. Ikke fordi vi kan gjøre noe med vaksinasjonene eller den økonomiske utvikling, men vi kan gjøre noe med rent drikkevann og medmenneskers sult, for å nevne to eksempler. En bivirkning av pandemien er at noen millioner mennesker nå blir støtt ut i fattigdom. Det vi kan avse i disse 40 dager, kan gjøre en stor forskjell for noen av disse. Jeg anbefaler dere Caritas fasteaksjon, som jeg også gir mitt fasteoffer til. Da er vi sikret både profesjonalitet og idealisme. Jeg tar dere alle med i min messefeiring hver dag, og håper, om ikke før, å kunne se dere ansikt til ansikt i messene i den stille uke og påsken. Hold motet oppe, be trofast og utholdende, og Gud skal fornye en stadig ånd inne i oss.